Hvem er det? Idwin. Han har flyttet hit. Han er bare en av Norges beste hiphop-dansere, liksom. Han er jævlig digg. Hvor mange av dere er det som har danset fra før? Krølla 50-lapp, yo. Yeah, dette er kampen om tron, ikke kampen om kron. Jeg lurte på om du ville lære meg å danse. Jeg tror mye må jobbe for å bli skikkelig god nå. Nei, 10 000 timer. jeg trenger den å øve med. Vil du? Vi skal vinne The Mesa Challenge. Følg med! Kødder du med dama mi, eller? Dama di? Kjærester? Ja, eller hva dere kaller det nå for tiden, da. Herregud, æsj! Men faen! Faen, hvor mye veier du egentlig? Hva er det som har skjedd? Kan du gå vekk? For å bli en god danser, så må du skikkelig jobbe. Vil du bli best, eller vil du fortsette å være en amatør? Hun har jo trent som bare det helt sin start, jo. Siden start når hun kom her og dansa som en fuckings bolledeig. Edvin? Jeg kan jo ikke danse. Ina? Vi er ikke ferdig med å prøve. Tror dessverre det. Når er den opptaksprøven egentlig? I morgen. Nei, Gud, nei, jeg tror jeg er i morgen allerede. Hæ?